velkommen til en ny video på min kanal. I dag skal jeg vise deg hvordan jeg vasker sminkekostene mine. Når jeg lager denne looken her, så er det jo... Forresten, denne looken ligger på Instagram, hvis noen er interessert. Det ligger vel kanskje ikke nå? Jo, det kan godt hende den ligger nå. Jo, det tror jeg. Så da kan dere se hvordan man lager den her, hvis man er interessert. Men anyways, jeg skal vise deg, fordi at nå når jeg har laget denne looken her, så blir det jo skittende sminkekoster, og jeg vasker jo kostene mine hver dag, fordi at blått og for eksempel rosa eller nude, det passer ikke sammen. Så da kan jeg vise deg hvordan kostene ser ut. Egentlig så vasker jeg alltid kostene mine på badet, men siden jeg skal vise det, så er det litt vanskelig å ta med seg alltid på badet. Men i hvert fall kostene ser... Dere ser hvilken farge jeg har brukt i dag, for å si det sånn. Men jeg kan vise deg liksom hva jeg bruker da. Jeg legger dem opp på en sånn matte fra Sigma. Nå ser den jo litt sånn godt brukt ut, men det er jo bra. Og så, for å tørke dem, så bruker jeg det stativet. Kjøpte det på Blipp Bli Vakker. Her er det da til øyenskyggekosta. Her er det til ansiktskosta. Og i dag så tenkte jeg egentlig at vi skulle bare fokusere på øyenskyggekosta. Så er det det jeg har liksom... Det er det jeg har minst av. Så jeg prøver på en måte å vaske dem hver dag. Og hvertfall når du ser dem er så blå. Sånn er. Så, og så bruker jeg da Sigma sin Brush Shampoo Foam. Ja. Det er vel egentlig det jeg bruker. Og så bruker jeg varmt vatten. Sånn, som vanligvis, som jeg sa, så bruker jeg egentlig å gjøre det på badet. Sånn! Da ser dere. Så her ligger da sminkekostan... Da ligger det sminkekostene her, legger dem ved siden her, så tar jeg bare en kost, og så dypper den i vann først, så den blir ordentlig våt, legger den sånn. Dette er måten jeg gjør det på, det er sikkert ikke noe. Og så tar jeg litt på, for her er sånn forskjellige sånn vasketing, bra forklart sånn at. Men i hvert fall, den her er på en måte til ansiktsdelen. Og denne er til øyenskygge, for det er litt mindre sånn her, kommer godt imellom kosten. Så, men nå skal jeg egentlig slutte å prate, eller jeg må jo fortsatt vise hvordan... Jeg må jo ikke vise hvordan man gjør det da, men ja. Og så tar jeg bare så litt sånn her, kanskje. Tar jeg kosten min. Så jobber jeg godt på matta. Fram og tilbake. Begynner på den steget. Det er greit å suge koppen under, for da holder den seg i ro. Sånn. Dypper litt med vatten borti der. Fortsetter. Det som er så dumt med sånne hvite børster, det er det at de, hvis du har brukt blå farge på dem, så kan de godt, liksom, de kan godt være ren, men de kan se blå ut for det om. Og så bruker jeg den her da for å tørke den, eller for å få av resterende vatten. Og så ser man om det er noe mer produkt i kosten. Og da ser det ikke ut som at det er. Ser den her veldig slitt ut. Og så tar jeg av den her. Og så er det forskjellige sånne her... forskjellige sånne størrelser på de her. Så den her er vel ganske liten. Pakke den på en måte bare... Ja, det er sånn typisk at man ikke skal få det til når man gjør sånn. Så pakker man inn sånn. Og så presser man den opp sånn. Helt at liksom kosten... Dette er det smarteste verktøy jeg har kjøpt til kostene mine. Fordi at de... Jeg føler de holder fasongen sin. Da har du en kost. Så er det bare fortsatt. Tar man en ny kost. Dyper ned i der. Har enda såpe igjen, så da bruker vi det. Så ser vi bare. Så jobber vi borti her. Dypper litt. Fortsatt å jobbe. Så tenker jeg at dette blir fryktelig kjedelig å se på at jeg gjør en kost.
Så da tar jeg også speed opp farten litt. Det blir jo ikke mindre blå, men tar jeg bare og skyller det inn. Sånn, tar vi siste kosten. Litt såpe. Vatten. Nå begynner jeg å jobbe med. Så der, da var egentlig de kostene som jeg hadde brukt. Jeg har jo flere koster, men de er jo ikke brukt, så du kan vite seg å vaske dem. Men det går kjempefort, og det er måten jeg egentlig vasker kostene mine på. Gjorde det på samme måte på de store, men jeg tenkte jeg skulle ikke ta dem nå. Jeg tar dem i en separat video, tror jeg. Så det her er det smarteste jeg har kjøpt. Jeg kjøpte den på å bli vakker, hele greien. Jeg husker ikke helt hva jeg betalte for den, men jeg tror den ligger på å bli vakker. Jeg føler man, hvis man har litt sånn ordentlige koster som er litt dyr og sånn, så vil man jo gjerne ta vare på dem. Du vil jo ta vare på andre koster, det er jo ikke det min, men jeg føler liksom den her tar vare på kostene, gir dem den pleien de trenger. Så ja, det var egentlig det. Så jeg håper virkelig dere likte denne videoen her. Likte dere videoen her, så gi den gjerne en tommel opp. Legg inn en kommentar hvis det er noe du... Hvis du har noen spørsmål, eller... Eller generelt, egentlig. Og så håper jeg dere har en fin dag videre. Og så ses vi i neste video. Ha det bra!